Hei, holla, og velkommen til en helt ny video på min kanal, og en helt ny luke av denne julekalenderen du står oss på. I dag så er det luke 16, som vi sier at det er luke 16. Så før vi hopper inn i luke 16, så håper jeg du kan klinke en like, abonner om du ikke har gjort det, så kan jeg kjapt forklare reglene. Hovedmålet med denne serien er å ha best mulig lag 24. desember, altså på julaften. Vi skal prøve å nå Elite Div, ny spiller i laget vårt hver eneste dag, og vi må score brasse med en nordmann, men den har vi fullført. Så da kan vi egentlig bare hoppe over til luke 16. Kjør! Hva er det her for noe? Overgangsanbefalinger. Jeg skal gå og hente luke 16. Vi åpner luka før vi tar Rivals Rewards av mine her. Nå er det jo snart ikke flere luker som syns i kamera her da. Luke 16. Å fy. Ok, det er svær lapp ass. I'm nervous her nå. Hva står det her? Lag et lag med minst 4 spillere fra semifinalelagene i VM. Lag med semifinalelag etter semifinalen er spilt da. 4 spillere fra semifinalelagene. Men kan jeg ta 4 spillere fra ett av lagene liksom? Eller kan jeg ta... hva skjer da? Det er jo ganske easy da. Men jeg backer egentlig å ha en fra hver nasjon, ass. Ja, men da har vi det, ass. Lag med minst 4 fra semilag i VM. Jeg kan i teorien ta 4 fra en nasjon, men det er boring. Så jeg tenker at vi setter oss som hovedmål, hvis det lar seg gjøre, å ha en fra hver av nasjonene. Og det er jo da Kroatia, Argentina, Marokko og Frankrike. Ja, men før vi gjør det, så skal jeg ta mine Rivals Rewards, så skal jeg packe hele verden. Og nå er vi faktisk i tredje div, så nå får jeg faktisk 50k pack, så da er det håp. Og ja, jeg tar untrade fordi jeg kan og vil og ønsker det. Division 3. Ja, vi åpner oss. Å, julelys der. Danmark. Rødgrøn fløy. Ok, pakke nummer 2. Og så lyser den til oss. Jumbo Premium gullspillere. Julelys der. Nei, så er det Mount. Ok, Jumbo Premium gullspillere nummer 2. Og så er det 250k-packs. Ja, den tar jeg, ass! Ja, jeg tar en carrier her, ass! Han der er garantert bedre enn Marques. Rett inn! Han er jo ikke noe coins, da, men han må jo være bedre enn Marques. 5-star weak foot. Ja, vet du hva? Jeg er happy med den der. 1, 2, 3, 4, 5. Ok, 250k-packs. Vær så snill. Jeg er fornøyd da med rewardsa. Jeg fikk carrier, jeg tar den, da. Nei. Hæ? Lyser ikke i gang i 50k? Nacho? Ja, gøy 50k-pack, ass. Nachos. Ok, 50k-pack. Siste pack fra rewards. Men jeg er fornøyd, ass. Julelys her. Mats Hummels. Ja, men det var de rewards da, men jeg fikk carrier, ass. Ok, men carrier burde jeg få inn i laget, ass, fordi han har pace. Ok, men nå må jeg tenke her, ass. Vi må ha en fransk, og vi har jo egentlig Konde, da. Så må vi ha en fra Kroatia, og så må vi ha en fra... Ja, men dere må huske her nå at jeg har ikke så mye coins. Jeg kan selge Saka, men vil jeg det, da? Hvor mye koster Saka nå? 90k? Fuck, ass, jeg har jo ikke lyst til å selge han. Jeg må jo det hvis jeg skal kjøpe spillere her. Dette kommer til å gjøre vondt, ass, om jeg skal selge begge her. Nå. Greit, da får vi gjøre det da, sånn at vi kan lage et litt kult lag med dagens luke-greier. Åh! Au! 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 Ja, det er solgt. 115k. Ok, hvem fra Marokko skal vi ha? Det må vi finne ut først, fordi jeg tror det er vanskeligst å linke her. Ok, jeg skal lage en poll. Kan vi være enige om at det er Bofal som vinner, eller? Bofal kan spille venstre mitt, spiss, eller SA. Men jeg har jo ikke råd til å kjøpe liksom et bra special card fra alle landa. Men vi må finne en fra Kroatia også, da. Og jeg har ikke råd til liksom Modric-kortet her, tror jeg. Bøllefrø, da. Men Argentina, da. Hvem skal vi ha derfra? Korea. Skal vi ha han, liksom? Korea. Bofal gjør det jo umulig å få hvem, da. Jeg kan kun spille SM. Da har jeg masse midtbanespillere her. Ok, vent da. Her er vi inn på noe, tror jeg. Men vi har jo null kem på Konde. Og hvis jeg skal ta ut Konde, så må jeg ha inn en annen enn fra Frankrike. Nå må jeg ha en som gir noen links til PL her, altså. Hvis jeg gjør sånn her, så er det ingen som blir på en, tror jeg. Da blir alle på... Nei, han her, da. Jo, han blir på to av nå. Det her hjelper på Kem, da. Men det er Marques, da. Hvis jeg tar La Liga nå, så får vi en del Kem, ass. Hvis jeg tar La Liga her nå, så får Valverde full. Aljamik får full. Korea får to, tror jeg. Det funker jo det, hæ? Men hvis vi gjør sånn her, så er det Korea, Maier, Bofal og Traoré som er off. Ellers er jo alle på full. Det er greit for meg, det, ass. Det er jo... alt for dyrt da. Hvis jeg får gjort Eliamic uten å kjøpe noen, så har jeg råd. Jeg kan gå og sjekke først om jeg har nok til å gjøre han da. Og det går? Ok, så vi får gjort han her i hvert fall. Men jeg kan sende inn Rafa Marques, ass. Han er utdatert. Han er ikke så rask. Han er ikke rask nok. Hvis vi gjør sånn her, så ryker Marques, men det er greit for meg, ass. Og da får vi Eliamic, som er mye kjappere og sikkert bedre. Og da har jeg råd til det laget jeg satt opp. Marques, det var hyggelig, men he's got to go, blad. Too slow. Vi er i desember. Vi må ha pace.
Chris Eliamik, velkommen. Se, så selger jeg Konde, fordi at han har jo sånne special card i packs nå, så han har gått opp 1000 mynter og koster 7,4k nå. Trading with Effol her. Nå snakker vi. Ja, men vi gjør sånn her. Majer med maske på Dynamic Image, det er rått. Korea, velkommen. Sui, min lista Færland i går, og kjøper den tilbake i dag. Deilig. Ja, men jeg har lag, ass. Se, vakkert er det. Dette er klasse lag. Det er ikke hver dag dere ser folk bruke sånne her lag, ass. Jeg er fornøyd med egen innsats. We do need different out here. Sånn her spiller jeg in-game, ass. 4-3-2-1. Jeg tror det blir best. Easy as that, bro. Jeg gleder meg nå, ass. Jeg er fornøyd. Temstyles, det får vi ta senere, ass. Men don't care nå. Oi! Ikke ha bra lag. Nei, vi er tredje div, vet du. Campos, det er bare skyte, ass. Han har Campos. Han har Saka, så jeg har tapt. Ja, gidd. Ja. Gutta er rendriblet med aloe vera, da. Ja, ok, det her går jo ikke etter planen i det hele tatt. Jeg må komme meg til Elite før torsdag, fordi det er en ny sesong på torsdag, som vil si at jeg rykker ned 2 divisjoner. Jeg chipper det. Fy søren Bofal. Fy søren Bofal. Fy søren Bofal. Fy søren Bofal. Deilig. 2 meter. Yes! Hæ? Nei, det er ikke offside. Bofal. Oi! Så funker det der. Ja, ok, greit da. Nå må vi slappe her. Ok, Kerir. Det her er ikke debuten du hadde ønsket deg, tror jeg. Men det her lover ikke bra. Korea. Ok, vi gir en innsats her. Han angriper jo med hele laget sitt, jo. Hva skal jeg gjøre når Saka setter fart, da? Ja, men da taper vi første Rivals-kamp for dagen og mister 2x'en, ass. Ja, men grunnen til at jeg tappte var fordi Majer må på venstre. Klokka er 7! Klokka er 7! Orsic mot Aguerd. Jeg kunne gjort han her i stedet for all Jamik eller noe. Han er billigere også. Jeg burde jo gjøre Aguerd, da. Det er jo smart, siden jeg har Kerir. Eller det er jo West Ham begge to. Jeg vet jeg gjorde El Jamik, og det var dumt da, fordi jeg kunne bare gjort Aguerd i stedet hvis jeg bare hadde is i blodårene, men det hadde jeg ikke. Så da gjør jeg Aguerd. Jeg bestemmer, altså. Nå er vi på SPC-grinden her. Heia Marokko. Han kommer ikke inn i laget mitt i dag, da, tror jeg. Fordi at jeg får mindre kem hvis jeg tar vekk han nå. Vi bare bruker El Jamik i dag, så har vi Aguerd til seg. Senere anledninger, ikke sant? Fordi Marokko, heia Marokko, de vinner, og så får han upgrade, og så blir han syk. IF32. Han har Van Dijk, ass, og Aubameyang. Blodklatt, gjeng! Oi! Og det er 1-0 til meg! Ja! Areola er tidenes dårligste keeper. Se Bofal da, med pace. Get in. Bare et mål. Og så slipper jeg inn Aubameyang. Ok, nå spiller vi. Der ja, Bofal. Liquid football. Sui. Bofal er rå, jeg liker han. Ikke offside det. Areola er ubrukelig. Jeg vant 5-3, ass. Det er irriterende at jeg mistet denne 2x-en min i sted. Jeg er ikke match til, jeg. Hashtag United, ja. Ja, det er ikke helt heldig. Hashtag United med Lafont i mål og BBR9, da. Hæ? Så går det inn? Ok, Areola er ikke Weekend League ready, i hvert fall. Ja, hallo. Alt går jo inn, jo. Ok, du driver og... Ja, vel. 2 meter pi... Greit. Denne sesongen. Der skårer jeg. Ok, det er håp. Jeg vet liksom ikke hvor god Hakimi. Der ja, Peter! Han her skårer jo med en gang kickoff hver gang. Yes! Come on, Peter! Ja, men Peter er jo fin å ha inne i boksen der da. Han bare lurker litt rundt, og så kommer han til avslutning. Ja, selvmål. Van Disney. Hæ? Rebound. Ok, da sikrer vi seieren. Deilig. Kan jeg få 2x'en min tilbake, eller? Der er 2x'en back. Crouch har 84 mål på 81 kamper. 37 assist. Vamos! Vamos! Vamos, carajo! My man. Wey! Folk har så bra lag, ass. Eusebio.
Se Peter der, ikke sant? Det der sånn, han bare gjør det enkle, enkelt, og det funker, eller noe? Se Peter! Jeg kan bare slippe ball til Peter før jeg skal avslutte, fordi han klarer det hver gang. Rage Queen? Hvordan skal jeg komme meg elite før torsdag? Barry? Jeg møter Barry. Oi! Wow! Shevchenko turer han på topp. Oi! Sui! Peter! 2 meter! Kerer Wikfoot! Det min ny midtstopper da. Jeg tror Kerer og Aguerd, hvis Aguerd får upgrade, i hvert fall blir midtstopperparet mitt i nærmeste fremtid. Ok, jeg liker Bofal. Bofal har sånn smooth dribbling og bare han føles nice ut, ass. Ja, altså, Areola! Der du! Se Bofal da. Hvis det lar seg gjøre, så vil jeg ha Bofal i Vikingligalaget mitt, tror jeg. Jeg digger det kortet her, ass. Jeg fikk Rage Quit. Ja, men pack det. Prima gullspillepakke. Incredible. Først må vi åpne gressklipperpakke. Deilig, ass. Endelig fikk jeg den. Banens klippemønster, da. Ruter, sirkler og tynn horisontal. Ok, prima gullspillepakke. 82 pluss garantert. Kom igjen, please, hyggelig. Kom an! Hvem det? Reina? Wow! Ja, men jeg tar en Reina på benken her. 3-star Weakfoot, 4-star Skills. Han kan gjøre en innsats fra benken han der, ass. Hæ? Ja, men det er packa 2 sånne her fiendoms i dag, jo. Det trodde jeg aldri skulle skje. Men i Weekend-lig-laget mitt, ass, hvis det lar seg gjøre, så skal jeg bruke Bofal. Han her digga jeg faktisk. Sinnssyk dribbling. Men Weekend-lig-laget, det får vi lage i morgen, ass. Så! Tusen hjertelig for at du så på. Hvis du likte videoen, klikk igjen en like. Abonner om du ikke har gjort det. Så med det, så snakkes vi faktisk i neste episode. Shut up, boys. Hit a quarter million when it's here, pretty chilly. I've been trying to find me really.